dag er jeg lei det til at han Dexter skal ødelegge sminkene mine. Så jeg tenkte at da får jeg bare lære de å sminke med mamma da. Ja. Så nå skal vi ha sminkekurs. For det som skjer er at alt jeg gjør, det vil han gjøre. Så da kan jeg like gjerne vise deg hvordan jeg gjør det, så kan du få lov å prøve det. Ikke sant? Og så, skjønner du. Skal du ta på mamma? Her. Å, så flinke du er. Kanskje du skal få lov å holde den selv? Ja, tenkte med det. Kanskje du skal få lov å stå der. Sånn, sitt fang med du. Og så sminke her. Åh, nå blir det fine. Jeg kan prøve å sminke meg selv litt også da. På bryna, ikke sant? Nei, ikke på deg, på meg. Her, der står. Se, på mamma, her. Der ja! Åh, så flink! Sånn ja, inn på øynene, helt perfekt. Det er akkurat der det skal være. Tusen takk! Åh, blir mamma fine nå? Det synes jeg også. Hva du tror, skal vi prøve litt... Nei, det var ikke ferdig, nei. Skal vi prøve litt... Ikke bry deg litt, eller? Ja. Åja, du ser at du sminker deg selv, ja. Skal vi ta et smoke? Her, litt solpudder da. Det er kjekt for det, for det kan jeg ha litt sånn. Føler du at det blir bra dette her? Skal vi ha litt sånn på munnet? Se her. Skal du hjelpe? Jeg legger den ene sånn. Skal vi la den ligge der, så kan vi ta den opp en etter hvis du gjør. Se her. Ta den. Du skal gjøre det du selv vil, sant? Ja, ikke hør på meg. Gjør den. Se. Prøv med den. Ikke sminke. Prøv den nå. Sånn, ja. Ja, på meg. På mamma. Åja. Jeg lipper der også. Åh, så fine mamma blir. Kan jeg? Nå var forsiktig. Ja, ikke opp i dag. Jeg får sus. Sus da. Au! Ja, au, ja. Ok, da skal vi ha litt eyeliner. Se her, eyeliner. Det skal jeg da ha. Se her. Nei, ok. Den er kun på, ikke på deg selv. På mamma her. Skal du tenke på mamma? Her. Ja. Eller der.
Jeg har noe en til, her ser dere da. Jeg har satt mascara. Skal du tenke på det selv? Nei! Og så på mamma. Får du hjelp til? Du kan ikke ha begge. Jeg må få ha ene. Den eller den. Mamma får en. Ikke inn i øynene. Det var ikke nødvendig. Fikk du maskara på øynene? Sånn er det for jentene også, vet du. Skal du se? Skal du se? Ser du det vekk? Jeg tok det vekk. Ja. Men da lærte du det, at du skal ikke ha mascara på deg selv. Sant? Sminke, det for mamma. Hvis du vil bruke sminke, så må du finne ut av det selv om noen år. Ja, inntil da. Så kan du bli make-up-artisten min. Ja. Åh, nå blir mamma fine. Au. Ikke innpower da. Oi, yey, ikke verst. Ja, pek på speil. Du skal liksom tegne over alt, du. Ja. Og så denne her er sånn vannfast, jeg har på. Bruna. Åh, litt kjedelige farger til her. Jeg lurer på meg helt litt blått, eller sånn raude. Der er den. Skal du ha på mamma meg? Hvor øynskyggen til mamma her da? Har du gjemt deg? Skal vi finne deg? Ta topp opp i denne, kanskje? Se her, skal vi ta lippgloss innan mamma? Ja. Der. Ah, nå ble du fine! Se her da. Ja. Så, hva mamma skal ha på. Den. Toppen da. Så på deg selv. Jeg synes du blir nesten finere enn meg. Åh, se på den da. Oi. Nå konsentrerer du deg godt her. Nei, så fint det du blir! Det er veldig koselig å se at du vil ha. Nei, ikke nede der med dine der da. Det er veldig koselig dette her. Litt sånn girl on girl time. Skal du vise hva du lager? Ja, og se på han da. Se hvor fint. En tatuering. Skal mamma få? Ja.
Tusen takk. Skal jeg få litt til? Skal du ha den? Den likte du. Nei, men synes den veldig fin. Ok. Skal vi avslutte da? Med litt glitter. Ja, dette her mamma har hatt i, hva skjer, 10 år. Blir aldri kvittet. Og jeg behelder det bare for at det så fint, sånn. Hvor svart det. Skal vi se, ha det? Ha det! Ja, skal vi gå på byen nå? Ja. Mwah! Kan du gjøre sånn? Mwah! Mwah! Eller sånn. Ha det!